Indre bane presenteres av Sparebanken Møre. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Det er Digernes Invitational her på Solnor golfbane, hvor bedrifter og personer som er invitert får lov til å være med på en spennende, men helt uhøytidelig konkurranse, hvor også litt av overskuddet går til Kreftforeningen. Velkommen til Indre banen. Dette er golfturnering som vi har kjørt nå i 4-5 år. Og det er for litt, litt sånn useriøst, eller det er litt for amatører å være med, så vi inviterer med folk som ikke har spilt golf før, og golfere, sånn at vi kan innlemme dem til å bli golfere. Og det er jo med en del sponsorer, en del bedrifter fra Digernes og H&M og næringslivet rundt i Skodje. Og så er det mye premier. Det blir jo utlodda biler og bobiler, og ikke måte på så de kan vinne mye fine premier rundt om. Og ikke minst så har vi på et hull 3, så støtter vi da Barnekreftforeningen med en innsamling via en konkurranse der da. Så får vi håpe og tro at den blir store summer på den. Hva slags type konkurranse er det? Det er en konkurranse der spilleren må treffe green. Hvis han treffer green, så må jo bedriftene betale til barnekreftavdelingen. Og hvis han bommer på green, så må spilleren betale til barnekreftavdelingen. Så det er en liten gimmick. Pluss at vi oppfordrer til å gi rundt om på flere hull da. Ja, men det er jo kjekt. Det er jo en god sak, og i tillegg så kan du da få altså, bedriftene til å betale hvis du skjerper deg litt, da. Ja, det er klart. Da får vi bedriftene også til å åpne lommeboka, så det er veldig bra. Veldig bra. Så det er de fleste som er invitert her er fra Digernes, eller er det litt utenfor det også? Nei, her er fra fylkestinget til, ja, til konsulenter, til kunder og ansatte i bedriftene. Så her er en veldig bra mix, dame og herre, så dette gleder vi oss til. Så ser du som været spiller litt på lag i dag også. Det har jo vært en sommer som har vært vanskelig å arrangere noe utendørs, men det ser ut som et perfekt golfvær. Det er det. Det er perfekte golfvær. Lett skya, 15 grader, det er helt kanon. Vi har hatt turneringer med pissregn før, og det er ikke så kjekt. Så det er bra. Ja, da er vi her på Solnør, klar for turnering. Hva er målet for dagen? Det blir vi å prøve å vinne, blir ikke det? Jo. Må det. Er det sånn at dere går for den totale seieren, eller det er masse flotte premier underveis på hullet her, eller er det de dere går for? Ja, det har vært fint med en gratis bil et år da, fra Brages, men skal vel konsentrere meg om å treffe ballen nede mest mulig. Er det sånn at det er lek og moro, eller er det sånn når du først kommer i gang at det blir litt seriøst, at du på en måte skjerper at dette har jeg lyst til å få til? Det blir jo alltid seriøst, men det er jo mest lek og moro da. Det er det. Ja, og det er litt sånn mange som er med stort engasjement, masse flotte premier og god støtte til Kreftforeningen i tillegg. Er det liksom det som er mye av greia med å være med på det her, det sosiale? Ja, det er jo det. Du setter jo fokus på noe som er veldig viktig og veldig, veldig bra og fornuftig, så absolutt. Har dere lagt ned litt ekstra trening inn mot turneringen, eller kom den litt brått på? Ja, jeg skulle ønske å si ja da, men jakten har begynt, så jeg har egentlig ikke tida. Men får bare stille. Det blir spennende å se da om det blir noen premier og noen gode plasseringer etter hvert. Dere får lykke til begge to. Tusen takk. Så. Takk for det. Gå. Da går det den da. Oi, dette var... Men det er klart når han slår sånn, så skjønner jeg. Ja, gutta.
to hull unnagjort. Jeg ser dere står og diskuterer litt taktikk. Hvordan har golfinga vært hittil? Vi en under par, så ikke alt for gale. Så du fornøyd? Ja, det. Du fornøyd med eget spill, eller du generelt fornøyd med laget ditt? Med laget. Ikke meg selv. Så du er ikke ute og slår du, altså? Ja, har vi støttet. Kjempegreier. Ja, det ble ikke grin, og da ble det vipsing, skjønner jeg. Ja, det kostet å være dårlig golf. Men det er en god sak dere støtter, da? Absolutt, det er en kjempegod sak, så kom jeg godt med. Ja. Av alle som har vært her i dag, så er det kun en som har treffet grinen. Jeg føler definitivt at jeg skal bli litt mjukere i svingen nå. Jeg har vært litt anspent fra mitt hold. Da. Det så du kanskje allerede på oppvarmingen oppe på takterrassen. Det gikk ikke bra. Men vi har alle sammen hatt et moment of glory. Hvordan har dagen vært så langt? Kjempeflott. Så hyggelig kogolf her. Ordentlig morsom har vi hatt det. Så det er god lagmoral i det laget her? Skikkelig, skikkelig. Ja, det er helt topp. Opplegger vi, puttene, planlegger vi. Det er helt fantastisk. Kjempegøy. Ja, men det høres bra ut. Ja. Fint vær har det blitt. Og... Det er nydelig. Kan ikke bli bedre. Nei. Det er bare å begynne med golf. Hvordan har det gått med spillingen sånn poengmessig? Ligger det bra, jeg tror du? Jeg tror vi ligger bra. Ja. Ja, det er umulig å vite da. Ja. Ja, ja. Mange fløyter. Det er mange fløyter, mange ivrige ut der. Ja, ja, det er det. Flott fredag. Flott måte å tilbringe fredagen på. Det er jo turnering her i dag. Litt annet nivå kanskje enn det pleier å være ellers, men lek og moro. Er det innenfor? Stor spenning i nivået, og det er nettopp en illustrasjon av hva vi som klubb skal stå for. Vi skal stå for bredden. Både topp og bredde, og det er vi stolt av å kunne vise frem et anlegg til deg som vanligvis ikke går her. Og dere låner ut utstyr også til den som ikke har? Ja, det gjør vi. Og det er på daglig basis også. Vi har utlånsutstyr til enhver spillernivå, og det kan man leie da i proffen. Det som mange lurer på sikkert, som spiller en del golf og har vært ute på banen her, det har vært en ganske våt sommer. Tilstand til banen per nå? Altså, det har ikke vært en ganske våt sommer, det har vært en klisse våt sommer. Og det har vi slitt med selvfølgelig. Vi har ikke fått klippt i store perioder. Vi har til og med hatt stengt anlegg i juli måned, og det har vel sjelden skjedd før. Men nå tørker det, nå har vi fått Indian Summer. I andre uker på rad her nå håper vi at vi får to fortsatt gode måneder med høy aktivitet hos oss. Da satser vi på en lang og god golfhøst, rett og slett. Form. Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade.